5 years, yes. Lie back, leave the lights on. It's all right. Talking away, I don't know what to say. I'll say it anyway. Today is another day to find you shying away. I've been coming for your love, okay? Take on me, take on me. Dere reiser jo nå rundt mye med gamle låter, og det lenge siden dere har vært i studio. Det aktuelt å spille inn noen ny musikk snart? Ja, altså jeg har jo en plate som jeg har lagd som en aha-plate. Hvis vi hadde dratt et sted i 3 måneder for eksempel, for å spille inn en plate, og så vi i fengsel, og så blir vi sluppet ut etter 3 måneder, så hadde jeg trodd på det, tror jeg. Nei. Du har ikke lyst til å gå i studio og spille inn noe nytt? Nei. Hvorfor det? For det åpner, det som å stikke hånda inn i vepsebordet. Til slutt så står man sånn og har bare lyst til å kline hverandre ned, liksom. Every time we came home from school, we would just, it'd be a few hours before my parents came from work. And it would be stereo on, absolutely cranked. Anything you liked, you only liked it because you saw yourself in that part as that band. That was the big escape. Faren min var jo da musiker og lydtekniker i NRK. Det var liksom trompet i front som var det store i Norge på den tida der. Jeg husker at min far sto og øvde med liksom den ene foten oppå en skammel. Og så var det jo instrumenter bestandig rundt, så det å sette seg til et instrument og finne noe, sette sammen klanger, var vel egentlig det første jeg har et sånt bilde av som
noe som trakk i meg. Som 4-åring så begynte jeg å klå på piano, og så begynte jeg med en gang å lage låter. Plutselig kommer mamma bort til meg med en sånn påskrudd oppstemthet, som jeg sensa med en gang, hvor hun ønsket at jeg skulle skjønne hvor fint dette var. Og det var at jeg skulle få pianolærer. Og det var helt feil, altså. Som 5-åring husker jeg at jeg satt i bilen, lente meg inn mot forsetet og sang en typisk norsk sang som het «Kom mai, du skjønne milde», som var veldig sånn store spenn, på en måte. Så jeg oppdaget plutselig at jeg hadde vinger, og at jeg kunne synge med vinger. Det var en utrolig fin følelse, bare. Yes, sir. Really? Yes. Do I need the jacket? Yeah. All right. Okay. I've got it. Jeg tok jo ikke inn hva andre mente. Jeg hadde min egen kritiske stemme liksom, som overdøvet alt annet. Jeg er jo sånn også nå. Jeg fanger opp synspunkter fra andre, men når noen kommer og forteller meg eller gir meg et råd, jeg har aldri mottatt et eneste godt råd fra noen når det gjelder å synge, som jeg kan bruke til noe som helst. Jeg er ekstremt hard med meg selv, absolutt. Det er helt ødeleggende. Men så er det ny konsert i overmorgen. Og deretter også. Jeg har jo, så lenge det er konserter igjen, så kan jeg aldri slippe taket. Kom inn fra skolen en dag, og så kom det lyd ut av en sånn balkong i den ene blokka. Og det var jo da, tror jeg første gang jeg ble obs på Paul, for at det var han og en kompis som hadde orgel, og Paul hadde noen sånn trommer lagd av noen pappruller med noe mystisk sånn plastikkskinn på. Hvor de liksom hadde konsert for forbipasserende utenfor. Even though Magne only lived literally 50 yards down the road, I didn't see him until we were 13. Only when I heard that he had an amplifier and he was also into this stuff, then we got a little bit curious of each other. Paul og jeg hadde jo en veldig sånn parallell oppvåkning musikalsk. Jeg hadde begynt å lete i musikkhistorien, oppdaget 60-tallet. Or show me the way to the next whiskey bar. Det var en fetter av meg som hadde vært i London. Han kom tilbake med et album fra Jorda Hit. Det var så tøffe lyder, det var totalt. Det grusa jo alt annet jeg hadde hørt av musikkuttrykk. She keeps a Moet Chandon in a pretty cabinet. Anthony Case, she says, just like Marie Antoinette. Jeg begynte jo å synge Freddie Mercury-greier. Så det er klart, han har jo vært en av de viktige inspirasjonene mine på å strekke meg etter. Caviar, cigarettes, well-versed in etiquette, extraordinarily nice. She's a killer. Paul og jeg konkurrerte om det som hadde flest Jimi Hendrix-plater. Jeg tror jeg hadde 23 eller sånt nå. Certain bands you can be amazed of, but you can't really copy them because you don't have the same skills. You can listen to the Beatles and stuff like that, but things are too perfect to be really inspired by. So when you get to Velvet Underground and Joy Division and all those things, then you suddenly, I can do that. I can play better than him. Do not let me sit here waiting. Answer the phone, dear, waiting. Jeg husker at vi lå på gresset og snakket om fremtiden med syklene sånn slengt litt rundt, og hvor jeg sa at
jeg skal bli musiker når jeg blir stor. Det er liksom Paul referert til i etterkant som liksom et sånt øyeblikk som var litt sånn radikal tanke for han som jeg tror foreldrene der var veldig opptatt av utdannelse. Og var jeg litt sånn heldig i forhold til at alle rundt meg hadde et forhold til at det å drive med musikk var noe man tok på alvor. Vi var bare 15 år. Jeg la merke til Magne allerede første dagen. Han hadde med seg en svær Jimi Hendrix-plakat som han klistret opp bak i klasserommet. Han var veldig charmerende og morsom, så var han veldig uredd. Han spilte i band, så ganske sånn tidlig så ville jeg at alle skulle høre. Så det behovet hele tiden for oss å vise og dele har jo vært der. I think the very first show we did was me on drums, he on guitar. We played in his classroom, and that was our big first opening, which was great, because every time I hit a drum solo, the girls would scream. And I was like, yes, we've arrived. Jeg sang og spilte gitar fram til stemmeskiftet omtrent. We tried it with 2 guitars for a while, but I felt that it didn't really gel. And then I came up with a great idea that he should change the keyboard, you know. So. Ja, det var dramatisk, det. Jeg var jo gitarist. Det var kjipt, det. But I was right, because he took to it like fish to water. It didn't take him more than a couple of rehearsals, where suddenly he came up much more stuff on that than that he had done on the guitar. Nei, jeg følte ikke at det var sånn fish to water. Jeg følte at jeg ga etter for en vilje, fordi at det liksom å ta en kamp på det ville vært liksom smertefullt på et eller annet nivå. Det kostet meg litt å snu om den i huet til liksom. Det hadde vært min drøm å være keyboardist, liksom. Det ble sånn, og vi fikk det til å funke. Alright, skal vi ta en gjennomkjøring, eller? Ja. Magne hadde jo litt sånn storebror-forhold til Paul. Hadde et behov for å imponere Paul på et vis, og han så opp til Paul, både i kraft av det at Paul var og litt eldre, og også på grunn av Pauls talent som låtskriver. Magne og Paul hadde jo hele tiden et konkurranseforhold som på mange vis var fruktbart. Altså, vi var veldig sammensveisa på det tidspunktet, og veldig sånn enige Paul og jeg om ting ofte. Bridges kom jo egentlig første gang når vi fikk med Viggo Bondi og Øystein Gjevanor, som jo liksom en del av den historien, som vi etter hvert begynte å få ambisjoner om at dette var bandet. Det var et lynnedslag, altså, da jeg første gang hørte bandet til Paul og Magne. Alt var der. Og de manglet vokal. Jeg skjønte at de trengte å oppdage meg. Nå hadde jeg oppdaget dem, og så måtte jeg vente på at de oppdaget meg. De kom for å høre på meg på Klubb 7. Og da satt de der, husker jeg de satt der og bare overvar. Jeg hadde jo hørt om Morten Harket, hørt at han hadde en veldig bra stemme, da. Så vi ble ganske imponert over. Jeg tok kontakt med han. Magne og jeg skal samme vei hjem, for Paul skal til Manglerud, mens Magne har flyttet. Så vi tar toget, og så er det en eller annen grunn til at vi må gå veldig langt. Det er sent på kvelden, det er natta. Det var liksom en lang runde hvor vi gikk og pratet masse om musikk, og begynte å komme inn på familierelasjoner. Og hans
biologiske pappa, hans egentlige far, har falt ned i et småfly ved Drammen. Det ved Drammen, og når var det? Du var så gammel. Jeg var jo med å se det flyet falle. Etterforskningen av den tragiske flyulykken pågår nå for fullt. Flyet var som kjent underveis til Linköping, der passasjerene, medlemmer i Bent Sølves orkester, skulle opptre. Det var min bror som satt ytterst ved vinduet, som oppdager et Cessna. Jeg tror det har problemer, sier han. Det styrter, sier han. Og så ser min far det også, snur bilen og kjører mot der hvor flyet er på vei ned. Så vi er på en måte veldig, veldig på det, da. Men det er altså Magnes far blant de som omkommer der. Så det var jo en sånn litt sånn skjebnetung førstemøte. Og så rusler han hjemover i natten, og så går jeg hjem. Og så vet jeg ikke om jeg kommer til å snakke med han noen gang igjen, eller hva som skjer, egentlig. Det var jo så utrolig bakpå på den tida. Jeg tror nesten man må ha vokst opp da for å forstå forskjellen. Ingenting hadde begynt ennå. Det var veldig utkant. Norge har hele tiden vært dominert av såkalte danseband. Jeg synes det er på tide at norske pop- og rockeband får muligheten til å komme frem i lyset. Det internasjonale gjennombruddet i noen betydning var det vel ingen som hadde hatt. Og det gjaldt jo ikke bare popmusikk, det gjaldt jo hele den norske tilstanden egentlig. Vi var i etterkrigstida fortsatt vi, og hadde ikke eksportert hverken fotballspillere eller noe annet. How can we get out of Norway? How can we not have to compete with music that we didn't see any sort of relation to our own? There's nothing here that we listen to. Jeg tror ikke vi var mer enn sånn 15-16 år når vi sto i liksom lokalavisen og sa at liksom vi skal ut og bli internasjonale popstjerner. Men Norge er for lite for oss. Eneste grunnen til at han gikk på videregående var jo fordi at han skulle til London og leve av musikken. Det var det jo ikke mange som trodde på i det hele tatt. Det var jo ingen som hadde gjort det før. Men så var det jo egentlig bare Paul og jeg som hadde den drømmen sterkt nok. Magne ringer, og de to andre gutta i bandet blir ikke med. Vi drar til England. Paul og jeg skal til England. Vi lurer på om du vil være med. Nei, jeg har avtalt med Arild at vi skal dra på Interrail. Så jeg sier at jeg kan ikke reise over før etter sommeren. Og da bare drar de, og de tror jeg ikke vil være med. De misforstår meg. Jeg fatter ikke hvordan de greide det, men og hva da hørtes ut det jeg har sagt, det skjønner jeg ikke den dag i dag. Da reiste vi liksom over med det for øya, og skulle starte et band der borte. Så da var det alvor, da var det liksom egentlig ingen vei tilbake. Da skulle vi ikke komme hjem igjen før vi var popstjerner. The first thing we did when we got there was put in ads in Melody Maker and New Musical Express. And I have a feeling that we were looking for a harp player. Det har vi ikke sett før i popsammenheng, en harpist som frontmann. Så vi fant faktisk en fyr som spilte elektrisk harpe da. We went to a lot of these sort of Camden clubs and saw a lot of cool bands. Dancing, laughing, drinking, loving. We just
discovered Soft Cell, which I think was a big influence on. Only home. Mainly that first 6 months were just really soaking in and almost like a learning process. Try to sort of ease my guilt from not doing any university that my parents wanted. Satt på en sånn liten bedsit I London og skulle vise låter da. Skulle Paul plystre av melodien mens jeg satt og spilte synt og han spilte kassegitar. Og alle de som hadde noe å fare med så jo fort at det her jo going nowhere. Her må vi ta et grep, så jeg sa at nå reiser vi hjem, og så får vi med Morten Harket I bandet. Jeg fikk overtalt bandet til å ikke dra rett tilbake til England, men å være I Norge og bruke Norge resten av det året, 82, hvor vi kunne bo tross alt hjemme. Det første gang I mitt liv at jeg har snakket fornuft til noen. Men da jeg plutselig liksom eldst og sier at dette måten vi må gjøre det på. Og argumentet for å ikke gjøre det, det var Pauls intense skamfølelse over å skulle vende hjem med uforrettet sak da. Music is, you saying things that can't be said in a sentence. There's no way you can pinpoint that song and get that vibe in a couple of lines. I would get totally obsessed about one thing, and it would be all about that, and nothing else matters. First, it was all painting, but then I got sidetracked into music, and that took over. My parents, they were very unhappy that I was suddenly dating this out-of-work musician that never went to college. They thought that was terrible. I didn't think they were going to make it, but Paul was so driven. He's like this horse, these horses where they put the blinders on the side of their eyes so they can't see anything. He had those on. He could only see two things in his life, and one of those things really strongly was music, and the other was me. He doesn't act that strange when others people around. He's looking at their faces, they won't stick in his mind. Det låt dritt til å begynne med. He didn't ask for me. Det låt ikke promising, altså, for å si det pent. Det manglet alt du ønsker deg av karakter, egenart, identitet, charme, nada. Men vi holdt jo da stadig vekk på den drømmen om at liksom London var stedet. Det dit vi må. We're listening to the radio all the time, we're watching every pop shows on the TV, and got a little bit scared because a lot of them were very together. They looked like stars. Vi så jo at Morten så bra ut. Han hadde det som en frontmann skulle ha, liksom. Han hadde en dritbra stemme, og så hadde han liksom den liksom posørholdninga. Morten promoterte egentlig bandet mye. Han var ute og foredlet imagen og forandret image sånn fra dag til dag nærmest. Mye stæsj. Jeg var vel den som stæsja minst og var mest sånn kjedelig sånn sett. Morten var jo ganske utrert en periode. Brukte til og med husmaling I håret når det var slutt på hvit hårspray liksom. Og han lekte mye med liksom sin egen image og vår. Han gjorde jo en makeover på Paul som var ganske dramatisk. Han liksom tok den for seg, kledde han og kledde på han igjen og sminket han opp. I was bowled over by their enthusiasm. I hadn't heard a note, hadn't heard a song, anything, but they were very different to a lot of the clients that we'd been having from the punk area. Vi booket Roundabout Studios hos John Ratcliffe fordi vi hadde igjen av penger. Han var definitivt den første som trodde nok på oss til å liksom put his money where his mouth was. I really wanted to be involved because I could see the potential, the songwriting.
The way Mags came up with so many great tunes and great melodies in addition to the songwriting of Paul. And Morton's voice on the top was the icing on the cake. John tok etter hvert kontakt med Terry Slater, som hadde vært i EMI, med det for øye å vise frem oss. He had signed up everyone from Queen, Sex Pistols, and he had a very sort of old school air for tunes, I think, that I responded to. Back then, getting a recording deal, that was the eye of the needle, you know. And Terry only told us good news. So we thought at every point in time, things were happening right around the corner. You're gonna get so busy, you'll miss this time. So we were just sitting there hoping for, okay, but when are we gonna get busy? Du skal ha ordentlige baller for å stå der, altså, og tro gjennom alt, for de fleste tror ikke noe på det. De fleste vil ikke tro. Det var jo setbacks hele tiden, men det ble gjerne presentert i brev og meldinger hjem om at det stadig vekk var nye muligheter som åpnet seg. Hvis vi fikk tilsagn om et møte med en helt uvesentlig person, så ble det jo fremstilt som at nå skjer det. We didn't have a plan B, you know, because plan B, you've already started doubting plan A. We must have spent at least 2 years thinking, okay, that didn't work, but remember we have that thing next week and we meeting this person and he knows Elton John. You could see it in the way we lived. We started Linden Gardens and smack in the middle of Notting Hill Gate. Then it was Wilson Green. We took a step down each time we moved. It wasn't because we didn't like the wallpaper. It was because we needed a place without wallpaper. Vi levde litt sånn på eksistensminimum i en periode fordi vi kunne det, og fordi vi ville det. Altså fordi vi følte at vi måtte det. I mean, we had our moments with the porridge. I don't think we even thought about it. Vi følte ikke vi hadde lov til å be om mer penger, så vi jugde jo. Vi var jo hos Dekka og fikk blankt nei, og feiret når vi kom ut, fordi de hadde sagt nei til Beatles også. Jeg tror det var 3, 4, 5 plateselskaper som det ble sendt til. Og da var det sånn spill i forhold til å prøve å late som flere var interessert enn det det egentlig var. Jeg tror egentlig bare det var Warner Brothers som trodde noe på det. Og så kom det jo en periode etter at vi fikk den kontrakten som var ganske frustrerende, hvor vi syntes det skjedde lite. The thing that took much longer than getting a deal was getting that producer. You know, we had a sort of hard enough time trying to figure out what a producer did. We ended up with Tony Mansfield. Han forandret ting radikalt, men han gjorde veldig tøffe ting også, så han var jo en rå fyr på computere. Helt, virkelig mind-blowing, det var kult, altså. Take On Me-riffet ble skrevet da, i en alder av 14-15 år. Paul responderte egentlig negativt, fordi det låt for kommers, og ble kalt The Juicy Fruit Song, for det minnet om den Juicy Fruit-reklamen som vi vokste opp med. Og så har den jo reist i mange drakter etter det.
Vi hadde jo en versjon av Take On Me med oss, med sånn berømt hanegaling midt i låta der, sånn, som vi synes var helt genialt. Da. Men som i ettertid kanskje ikke var det som fikk oss på radaren. Coming to London, that's when I really was starting to hate that chorus. So here's a kid lesson, my number one. All's good that starts well, that moves with the sun. I think it was Terry, you know, because he'd worked with Queen, and he said, whenever you have a falsetto, it's a guaranteed hit. And Morton had a wonderful falsetto, so I thought, you know, that could maybe be a cool thing, just to sort of show off his range a little bit, instead of every song, you know, you have the verse, and every song wants to hit that money note. And I thought it would be cool to, instead of just going for that, just kind of start at the very lowest note you can hit and just build your way up from there. Take on me, take me on. I'll be gone in a day or two. Vanligvis holder det til i England, og det er da en gruppe som har blitt berømt før de har gjort en eneste låt, hverken på plate eller konsert. Klarer dere å bli verdensberømt, tror dere, med all den hjelpa dere har fra plateselskap og manager og... Ja. Men Tony Mansfield forandret veldig, veldig mye det som var oss. Og da står til slutt bare jeg tilbake med hofter og skuldre og et blått blikk. Jeg tror de var litt sånn redde for at vi skulle liksom virke litt sånn fremmedgjørende på den kvinnelige delen av publikum. Så de skulle i hvert fall sørge for at vi fremsto litt ekstra macho, da. Så vi ser ut som 3 sånne svette, forskremte guttunger med en haug med halvnakne damer som løper rundt. Det kulminerer også da i en versjon av Take On Me som ikke vi føler er der. Skal det liksom bare surres vekk, på en måte? Vi hadde brukt opp alle penger, det var dabba interesse for prosjektet egentlig allerede. Plateselskapet var i ferd med liksom å gi opp den, så var det en sterk følelse i bandet av at den kunne vi gjøre mye bedre. Og endte jo da i studio med Alan Tarney. A-ha's original demo of Take On Me was the right approach. So I just recreated that in the best way I possibly could. We finished Take On Me in one day, that was it. And I didn't, because I was so busy with other things, I didn't really think what would happen to it. I didn't. It was just another record, another day in the studio, that was that. Jeg har jo vært den som har slåss for den låta i bandet. Det er jeg som virkelig trodde på den. Dette er en verdenshit, tenkte jeg. Og jeg hadde aldri tenkt så på den måten før. Jeg var ikke sånn at jeg tenkte, har vi en hit, liksom? Jeg tenkte ikke sånn. Da reiste jeg alene til plateselskapet med liksom den i hånda for å spille den og si, sånn skal den låta være. And our luck was that they just hired a guy called Jeff Aroff. I thought, well, this isn't like normal rock and roll. This isn't like normal pop music. This is something else. So kind of synchronicity happens. I have this animator in the back of my head. Here's this band. That's kind of interesting. Okay, who do I trust in the world who's done videos for me, who's got a very fertile mind and can technologically deal with this stuff? And I thought, Steve Bannon. I met the guys, we sat down and I talked about the whole concept. And actually I remember meeting them because they were put in some tiny little hostel
even though they had this massive amount of money being spent on them for this video. And I remember thinking, I think I even said to Morten at the time, I said, you know, one day you'll look back at this and you'll think, you know, we were in that little place like kind of camping out, and if they all work out, then you'll never be in a place like that again. One time we went to Venice Beach, and then you really got the feeling, like, because you would walk down that beach and you would hear the song, like from one transistor radio to another. It would be one of those things where, like, no matter what channel you went to, it would be there. Sent I går kveld så ble det kjent at den norske popgruppa A-ha nå har nådd førsteplass på hitlistene i USA. For starters, though, we start off with one of the records which is the biggest selling in the world at the moment. Number 1 in 5 different countries. Number 2 in Britain. A-ha, Take On Me. To the best of my knowledge, it's the first time a Norwegian group has made it big all over the world. Things that you say, yeah, is it delightful? Just to play my worries away. You're all the things I've got to remember. Shying away, I'll be coming for you anyway. Take on me, take on me, take På Manhattan, midt I hjertet av New York. Programmet så tett at det nesten umulig å få samlet alle tre. I dag dere altså I New York. Hvor dere I morgen? Los Angeles. Og så det resten av verden som står for tur. Vi skal en liten tur til Norge, så det England noen dager, så det Australia og Japan etter det. How can it be? The sun always shines on TV. Suddenly we were like going to Australia with thousands of people at the airport at 3 o'clock at night, you know, we had no idea that would happen. You know, we went to Japan where they would have a security on every floor.
jeg blir jo hentet ut av bandet i mediene og slynget ut på egen hånd og står i en kaskade som ikke tar slutt. Så jeg må forholde meg til. Vi er ikke et band for pressen, altså. Så jeg drev jo ikke med noen bandaktiviteter nesten i det hele tatt på veldig lang tid. Det var et crescendo av en støy som ikke aldri ga seg. Glasses. Jacket. Beautiful. Thank you for being so kind. Can we have a picture together? Yeah. Alexandra. Okay, thank you. Thank you. All right. Dankeschön. Dankeschön, das reicht jetzt. Danke sehr. Hopp ein. Her kommer Sebastians Remedy. Et av forsvarsverkene mot for eksempel influensa. Dette er min kokong når vi er ute og reiser. Jeg foretrekker det langt framfor å fly. Dette er det eneste stedet hvor det er faktisk stille. Så det har en enorm betydning. Og alle skapninger, altså dyr som mennesker, bruker ganske mye tid på å hente seg inn, finne et privat hjørne hvor de kan forberede seg igjen til å tre ut og være seg, sånn som du opplever en komponert versjon av deg selv, liksom. Det er ikke mange sånne smutthull når alle vet hvem du er. Da er det borte. Og da blir en sånn liten kokong som dette viktig. Yes. Mit navn er Alexandra. Alexandra, ja. Jeg ønsker deg et fint opphold her i Berlin. Takk. And the last, jeg er veldig stor fan av dere. Yeah. Are you sure? Yes. I have a little present for you. From my hometown Potsdam. It's near Berlin. Potsdam, yeah. Yes, very, very near Potsdam. It's for you. It's very... I don't have your... This is like the same with our hotel rooms. He gets the big one, I get the middle one, Paul gets the small one. This is the story of my life. I think they view me as the least intellectual of the three of us, so I get a big book to work on. Yeah. It happens once, and everybody knows for a long time. Oh. På mange måter så var det ganske sånn behagelig også at Morten fikk det fokuset, for jeg tror hverken Paul eller jeg egentlig ønsket den type oppmerksomhet som Morten fikk. For me, that was a heaven thing, because I was a, social angst up to 11. So for me, the more of that they could take, that was a good thing for me, I didn't have a lot of ambitions in that direction because I didn't know that wasn't my medium. That's not where I could sort of show people what I could do. My first concert was Echo and the Bunnymen, and they all stood the whole show back against the audience with no lights and playing a show, and I thought it was fantastic. I really should have been in one of those bands. But in the end, I ended up in one of the most
visible, driven by, you know, videos and looks and everything. I got that part, but I never thought I would, you know. I thought I would be in the dark with a flashing light doing moody songs. So it took me about 25 years to try to figure out how do I handle all this stuff, you know. I'm very thinly skinned on a lot of things. I never feel I can sort of relax. It's almost like my brain, it just sort of, I just move myself out of the thing. If I'm doing an interview, I'm actually sitting over there watching myself doing an interview and just wondering what stupid things I'm going to do next. You know, I can't be in the moment. It's tiring, you know. Was that somebody screaming? It wasn't me for sure. I lift my head up from an easy pillow, put my feet on the floor. I cut my wrist on a bad thought and head for the door. Outside on the pavement, the dark makes no noise. I can feel the sweat on my lips leaking into my mouth. I'm heading out for the steep hills, they're leaving me no choice. På Scandal Day så hadde vi en helt unik produksjonssituasjon, fordi vi var jo på verdensturné samtidig med at demoene og ting ble gjort. Så da gjorde vi veldig mye selv på vei rundt i verden. Forskjellige studioer, jobbet mye på soundcheck og på hotellrom. We wanted a little darker hue on this album, you know. And also a little bit more ambitious of what you put together. We had Manhattan Skyline, which was like 2 songs put together, and same thing with Scoundrel Days. Also like October, which was a different color. So there are a lot of ideas happening, and too many in a way. So it wasn't so clear-cut who was in charge. It wasn't me and it wasn't them necessarily. It was a give and take. So it wasn't so easy musically to arrive at a finished recording. Det var en ting. Ja, den der You Hissing Your Asses Like a Snake. Husker du melodien vi hadde på den? Nei. You're hissing your asses, hissing your asses like a snake. Like a snake. Det er kanskje det. Like a snake. Det er kanskje bedre at vi drøyer den der, fordi Runaway kommer neste verset. Ja. Like a snake. That was the thing with Lauren. She was absolutely shocked when I took her to the studio for the first time, and I was the biggest pain in the ass, bossy guy, leaning over everybody's shoulders. And if I hear something in my head that I'm trying to get, then I have super confidence. Really, especially Paul, he wanted to go down in the Rock and Roll Hall of Fame or become a legend in the music business, however you like to call it. And he was capable of it. Nothing would stop him doing that. And a-ha gave him the opportunity to make these records that he wanted to make. But he was very powerful in the studio, and, tremendous presence in the studio musically. So he was, I suppose, dictating more than anyone else the direction of a-ha. The way we worked, you had to have it sort of worked out a lot in your head before you can get going, because it wasn't like a band on the floor. You had to sort of have the pieces sort of worked out in your head before you even put the first thing down, or else the whole thing would fall apart. That was my job. Det var ikke min opplevelse av situasjonen. Vi slåss om rattet alle tre. He says I was never a band leader. I don't think that's accurate.
Og så I stedet for Can't Concede the Lost, bare ta Plain for All to See, altså. Plain? Plain for All to See. Yeah. Anyone can see, yeah. Du har pen. Det ikke litt enklere med et eller annet sånt anyone? Anyone can see. Yeah! Here we go. Where's my coach? Yo. Oh! Veldig close. Ja, det var ganske fine toner da nå. Ok. Ok. Høres litt sånn kalvete ut da. We sit and watch umbrellas fly. I'm trying to keep my newspaper dry. I hear myself. En av de mest tydelige konfliktene med plateselskapet var at vi insisterte på at Manhattan Skyline skulle være en single. Vi argumenterte jo med at liksom Bohemian Rhapsody hadde vært single, så det må kunne gå an å ha låter som annerledes i formatet. Men for oss var det et viktig valg å få Manhattan Skyline ut som single, fordi det viste en ambisiøs side av bandet musikalsk som vi mente ikke var kommet godt nok fram. At ikke vi var et sånn tegneserieband. Resultatet var jo det at vi mistet jo USA. Og det var noe som vi levde med lenge, at vi ville gjerne få tilbake USA. Yeah. Wait a minute here. Okay. I'm ready. Waste a couple of rounds. I'm ready. Are you ready? Yeah, I'm ready. Is it in your... I'm ready. Let's just go. I got to get this thing. Okay, good. Good. Okay. Last ones where I'm going to have you guys come at my camera. Come on. Come towards me. Morton, come forward. Look at me, guys. I've almost got you. This is it. This is the final one. Beautiful, that. Go on. Can you just, you looked away from me. Okay, now. There. Beautiful, that. I've got to bring three guys together that sometimes don't want to be together, okay? You know, but then sometimes they do want to be together, but then there's sometimes they don't want to be together. And it's very hard as a photographer when people don't want to be together. In the picture, it shows. Smile. Okay. Can you do it one more time? One more time. Come on. Okay, I got it. Thank you. Thank you. Goodbye.
der oppe hele tiden. Dette blir jeg ikke med på. Det er ikke en fucking break. Og det er min stemme på samme nivå hele tiden. Ikke si at det er fint. Men igjen, altså, dette var vi jo igjennom. Det var første låta som alle var drithappy med på første øvelse. Jeg tror det er litt det vil jeg ikke høre på, Lars. Jeg sier akkurat det samme som jeg sa sist. Jeg kan ikke drive sånn og gnåle den. Jeg har sagt at jeg har vært veldig... Så ta den, for det er en veielåt. Og det er ingen break, og det er min stemme hele tiden. Jeg kommer til å si opp underveis, for jeg orker ikke mer av min egen stemme. Men er det tonearten Nei, men det er bare mi hele tiden. Jeg synes ikke det er fint. Jeg har ingen impuls til å ville synge det der. Nei, det er ikke så veldig konstruktivt det du sier. Jo. Tilbake til hva jeg snakket om i stad. Nei, men Lars, ikke gå vekk fra det som er mitt hovedargument. Og det er at jeg vil ikke synge der gjennom hele låta uten noe break og gjøre akkurat det samme hele veien. Men låta er jo låta. Den er låta. Og derfor har jeg vært skeptisk til å gjøre låta. Men den foreslår jeg egentlig å legge ned en oktav. Ja. Konstruktivt innslag. Ja. Hvis Paul og jentene synger Don't wanna cry again, don't wanna da-da-da-da-da-da-da-da, og så kommer du inn på Oh, but how can I say? Ja, det er stor forskjell. Don't wanna cry again. I don't wanna cry again. Don't cry again. I don't wanna say goodbye. I don't wanna cry again. I don't wanna run away. Jeg tror nesten alle som samarbeider med oss blir helt utslitt av å samarbeide med oss. Og så blir det tautrekking og tenners gnissel og skulende blikk og mye motstand. They drive where we go. I swear my nerves are showing. Set my hopes up way too high. Living's in the way we die. Når vi skulle gjøre Bond-låta med John Barry som produsent, så kom det jo fram uten at vi var klar over det i forkant, at han var nødt til å være med som låtskriver. There was a few chords in that song that I was particularly fond of that he sort of wiped out in the string arrangement. So we had to manipulate the 80-piece orchestra into playing another note than what he put in. And I think it just pissed him off. In one interview, he called them Nazi-Jugend. I'm afraid so, yes. That's what he said to me. In other words, he felt it very strongly. Ja, orker vi å gå inn i den? Han møtte nok et band som var ganske sånn ganske full av selvtillit. Han var ikke vant til det, han var vant til å være diktatorisk, tror jeg. Så den generelle regelen var at vi umiddelbart ignorerte alt som ble sagt. Vi nikka og smilte og var dypt uenige uansett omtrent hva som kom.
Stay on This Road så følte jeg at jeg hadde skrevet en låt som var viktig for å ha. Så jeg løp ned til Paul for å vise den til han. Men han var opptatt så lenge på telefonen, og Morten satt der tilfeldigvis. Jeg viste den til han først, da, noe som var helt uvanlig for å ha på det tidspunktet. Så sier han, Mort, hva har du gjort her sånn? Og da sang jeg Sail On, eller et eller annet. Og så kommer Paul klappende inn sånn fra rommet ved siden av. Så hele den natten satt jeg oppe alene og lagde ferdig en demo-låta med full instrumentering. Den ble faktisk brukt I innspillinga slik den var. On the third album, we tried to be a little bit more poppy again, thinking like we had done in the start with stuff that didn't even end up on the first album, like Touching. Men der tror jeg at Paul har overtalt seg selv til at det av kommersielle grunner er nødvendig å gå litt mer lurt til verks. Det mistenker jeg han for å tenke der. Vi fikk jo høre at vi hadde the disease, altså at de vil ødelegge alt de har vært med å skape fordi de ikke er komfortable med imagen sin eller måten bandet blir sett på. Dette er liksom spikeren I kista. Vi ville ha hits igjen, men vi ville jo likevel ikke liksom nødvendigvis snu Scoundrel Days ryggen, men du ville også ha med deg suksessen, liksom. Det er fine låter, men ikke sant, videoen der sånn er jo helt horrible. Folk har nok, stort sett har nok en annen oppfatning av hva AHA egentlig enn det jeg har, liksom. Hei, vi er AHA. One more time. Hei. Vi er AHA, fortsatt. Og så ender vi opp I en innpakning som vi ikke tror er så farlig, for det går seg til. Der tok vi feil. Og vi ble stående eksponert på en måte som ingen av oss egentlig kjente oss igjen I det hele tatt. Er veldig naive I forhold til hva vi skal beskytte og hva vi må ta vare på av vår egen art. Vi lot oss bare rive med, og det er jo ingen andres skyld at vi ble sett på som en tenåringsband. Det var vi som stilte opp på alle de bildene, uansett hvor cheesy vi syntes det var. Så stilte vi opp og lot oss fotografere I de mest ydmykende omgivelser. AHA vår uten Morten Harkets vakre kropp og fin ansikt. Da hadde vi sluppet en del problemer. Jeg er på en måte født sånn som jeg er født. Og jeg har aldri trent spesielt. Det er ikke lett å bare akseptere den form for oppmerksomhet. Hvis jeg hadde bedt deg nå om å ta av deg på overkroppen, ville du gjort det da? Ja, hvis du gjør det samme. Anything else? Can't stop thinking about it. It fills me with unease. Out there by the roadside, something's buried under sycamores. If we're gonna really make it clear to the record company that don't book us ever again to that fucking popcorn magazine, this is the album that's gonna force you to think differently about the band. Half a letter tells half the story, the way I see it.
It's half a worry where I came from. I forgot too soon. East of the sun and west of the moon. Da gikk pendelen for langt, alt for langt tilbake, i motsatt retning. Og vi begynte å prøve å bli band vi ikke var. Og det var jeg hele tiden imot. Money talks, and hey, I'm listening. I've lived without it, enough to miss it. Hey, where I'm going, I'll get there soon. East of the sun, and west of the moon. Det flørting mot U2-aktige greier, og ikke sant, vi skal prøve å vise noe annet. Og det kommer jo fra feil sted. Det jo bare det som galt med det. Det ikke ærlig nok. Det ikke ærlig gjennomført. Det ligger en uærlighet som liksom sneket seg inn i det, som handler om hva vi ikke skal gjøre. Og det fører hånda for mye. Det fører hånda i låtvalg, i utviklingen av låtene, i måten de spilles inn på. I remember a different vibe. We were all sick of our Tina Bopper status at that point. Those albums, you know, they challenged how the band was perceived and gave us a much richer history, I think, looking back. The 80s way of making albums was definitely on the way out, and I really felt that I felt that was not going to work. Paul og jeg var helt enige om retning på East of the Sun. Vi hadde jo vært på turné og spilt masse live, og ville på en måte tilbake til røttene med et band i studio. Så vi rigget oss til da, i store studio i Abbey Road for flere måneder. I pace the length of my unmade room in times of change. My bags are packed. Guess I'm leaving the home into the rain. We never found. Særlig det siste for at jeg har lært veldig mye som jeg skulle ha lært for 10 år siden. Vi var jo klart mer naive når vi startet. Vi trodde jo at vi kunne bare bli kjent først. Så det har gitt oss veldig problemer at vi har ikke styrt karrieren vår der vi vil. Kan det egentlig oppleves som mye større suksess da? Det står jo for eksempel i Guinness rekordbok. De har samlet, hvor mange var det de klarte å samle på en konsert i Sør-Amerika? Det så ganske fullt ut. Det nesten 200 000. Jeg tror det. Hvordan kan de nå så mye lenger? Det har ikke noe med det å gjøre da, vet du. Har det ikke? Det har ikke det. Vi føler liksom at vi fremdeles i startgropa. Vi har lyst til å legge bak oss et body of work som jeg stolt av. Jeg føler det verdt Det sjelden jeg faktisk fornøyd ved jeg trives på scenen, lyttemessig. Den lekenheten som gjør at du kommer når du trives, spesiell. Og det jo mitt savn, om du vil, på scenen og på turné i det hele tatt, det å få til det. Han som sitter og mikser min lytting, han får jo 2 timer med misnøye hver kveld. Jeg bruker ganske stor del av spektret, og det forskjellige akustiske betingelser som skal til for at du faktisk har kontakt med det du gjør hele tiden. Og der jeg ekstremt krevende, for å si det sånn. Bedre på å si at ja, dette var bra. Tidligere så var det helt umulig for han
å være fornøyd med en konsert. Han var aldri fornøyd. Og det klart, når han holder på sånn, så tar jo det noe av oppdriften for de andre rundt. Men nå jeg bare sliten, for det for mange runder med det samme. Og jeg står og gauler hele tiden, så til slutt så blir jeg 100 år eldre. Og da begynner jeg å merke det. Nei, men det ikke bra for huet, det ikke bra for stemmen. Sånn det å synge. Det veldig lett å si, må slappe av litt, drit litt I det, eller sånn. Det som å sende en utforkjører I en løype med bind for øya, liksom, hvis du ikke har god lytting. Og da går det lett gærent. Altså, vi har aldri spilt disse låtene sånn for publikum, så alt liksom nytt. Men det som kjent jo låtene, og det gir jo en følelse av tilhørighet. Og så har vi en del catalog-stuff som på en måte ikke har vært gjort mye. Og mitt worry at det blir for sånn der... At det for sånn pent og pyntelig med masse sånne overganger til alt mulig. At det liksom litt sånne... Den type greier da, som blir liksom litt sånn, for meg blir litt sånn søvndyssende. Liksom. Ja, hva det? Ja, det liksom litt I arrangementet, og ja, det liksom med alle de liksom, alt liksom sånn utbrodert. Det ikke noe som liksom en sånn der... Jeg skjønner det pointet, for jeg føler litt på det jeg også. Men nå synes jeg det mye som låter greit. Altså. Alt låter greit, det ikke det. Det bare liksom å plukke til. Liksom. Men kan ikke bare legge inn Socks of the Fox der nå, og så bare kan du bestemme. Før Memorial, ja. Paul har en måte å få sin vilje på, som ikke sitter på samme måte for Magne og meg. Og når jeg sier Magne og meg, så det fordi at jeg opplever på det meste at jeg enig med Magnes reaksjoner og Magnes måte å forstå ting på. Det bare sånn det har vært historisk, rett og slett opp igjennom, og fortsetter å være. Men absolutt ikke alltid. Paul brenner for øyeblikket inne med en del materiale som han gjerne skulle sett til å begynne med meg prøve meg på. Men for at det skal skje, så må det faktisk liksom, det må sitte riktig I hjertet hos alle sammen. Så det blir jo ikke noe aha-album før vi tre sier at nå blir det et aha-album. Så det der også sitte og si at ja, men da brenner jeg jo inne med masse låter. Altså det ingen av oss som har rett til å bruke ha som vår egen playground. I'll soon be gone now. It won't be long now. Forever not, forever not Det konflikten mellom Paul og meg og kreditering på de første platene som den store bøygen. Masse ting jeg har gjort som ikke har blitt kreditert på basis av hva man mener låtskriving. Hvis man legger til grunn at en låt det som spilles på kassegitar og synges, så jo heller ikke Take On Me-riffet mitt nødvendigvis med. Man definerer det forskjellig. Det var jo en definisjon Paul brukte. People nowadays write songs in a very different way. You know, you have a guy saying, I wrote the bass line, I'm a songwriter. I wrote this part, I wrote that part, I added this, I'm a songwriter. That's not the type of song that I feel I am writing. It's like building a table, you know. You can always decorate it with different cups and put a flower on it, stuff like that, but it's still, you made the table. Yeah, sure, if you came up with a leg so it doesn't fall over, and then it's an important part of the thing. But if it's just decorating, then you give it to another guy, he would decorate it differently. Det en konstant undervurdering av mitt bidrag. For det handler ikke om bassgang eller trommeprogrammering. Det handler om toplines og riff og temaer som definerende og som endrer låtas karakter.
In the very beginning, Paul and Mags wrote the songs, and Paul wrote more than Magna, and Paul had more of a forceful personality getting his stuff across, and that was always a source of friction. Anything he played that I loved, I felt like I picked up and made sure happened. I can't think of one song that we didn't record. Maybe one. There was a song called Trees Never Grow on Sound, which I really liked, but Morten didn't like to sing it. He also wasn't writing sort of lyrics back then. Så jeg var helt avhengig av at han gjorde det for at mine låter skulle bli med. Derfor så ble det jo også alltid sånn at alle mine låter var naturlig nok co-written, mens der jeg bidro med musikalske temaer og ting på hans låter, ble det ikke alltid kreditert. Jeg tror helt klart historien hadde vært annerledes om alle var kreditert for alt. Det er jo YouTube-modellen som har fungert veldig bra for det bandet, som rett og slett er at de fra dag 1 bare var en måte. Vi deler alt likt. You're so lucky to get the success that you get, and it is such a joy. You're playing music for thousands upon thousands of people. Like, enjoy it. It's kind of sinful not to really appreciate what you have when you have so very, very much. Those guys need a shrink altogether. Each one individually and then as a band. Are you okay? We okay too. I went down to the water like a lamb to the slaughter. Didn't know what was waiting for me there. Så Paul har jo jævlig mye å komme med musikalsk, så jeg slapp taket. Slutta å bry meg. Det endte opp som det ofte gjør med å ha i litt sånn tautrekking og litt dårlig stemning. Og jeg begynte å merke at jeg var litt sånn klar for å komme meg ut av hele a-ha, egentlig. It's time we say goodbye. Time not to decide. Oh, don't you feel so small? Dark is the night for all. Jeg bestemte meg for å flytte tilbake til Norge. Vi hadde fått vår første sønn, og min kone var ulykkelig i London. Og så sa jeg fra det til gutta, så at jeg flytter nå hjem, og da jeg skal ta siviltjeneste i 1,5 år. Det betyr i prinsippet at det blir ikke noe mer å ha for meg, og så får vi se hva som skjer etter det. Jeg tror det var mer et behov for å komme vekk fra et samarbeid og inn i en kreativ ting for meg selv. Og pluss at jeg har bodd en billedkunstner i meg helt fra starten, som har liksom egentlig bare dukket opp på servietter og konvolutter på turné, liksom, og som begynte å snakke med litt høyere stemme.
jeg begynte å ta det å lage bilder på alvor for ordentlig, det var nærmest som en reaksjon mot den maskinen som a-ha var blitt. Og det var i første rekke veldig terapeutisk for meg å kunne holde på med ting på egen hånd. Det å jobbe med musikk og bilder, det er på mange måter ganske likt, eller føles i hvert fall ganske likt. Du går til samme følelsen av liksom, håret reiser seg på ryggen, ikke sant? Den stemningen er liksom alt. Det var en stor befrielse for meg å gå inn i Wild Seed-prosjektet. Det er viktig også å skjønne da at i a-ha-sammenheng så ble jo rollene sementert etter hvert ved at Paul og Magne hadde vært i band sammen siden de var i 10-12-årsalderen egentlig. At det å finne innpass, det innebærer en pågåenhet som ikke jeg har i min natur. Wild Seed var jo en formidabel suksess. Den solgte i bøtter og spann og vant 4 Spellemannspriser. At det ikke tok av internasjonalt, det kan nok ha mange årsaker, men jeg tror det handlet mye om tilfeldigheter og uflaks. Some record company person said like, oh yeah, that's good, and it comes out before Morten's solo album. Oh, I wasn't supposed to say that. So I was like, oh, solo album? What's up with that? Jeg vet jo ikke hvor han har fått dette fra, altså hvordan det har blitt kommunisert til han, så det aner jeg ikke. Dette er helt fremmed for meg. Jeg fikk vite om det lenge etterpå. Altså mange år etterpå. I was pretty pissed off at that point because you have been recording better part of the year, trying to prepare songs for the next album. Paul var jo desidert misfornøyd med min vokal, og jeg følte meg heller ikke hjemme på Memorial Beach, som var albumet før dette. Jeg følte meg ikke hjemme der. Jeg følte at jeg var feil fyr for Paul. Jeg tenkte at du må feel free, liksom. Altså, du må finne noen som kan gjøre det du vil. I felt it could have been handled better, so I didn't have to waste time on stuff that isn't going to happen, you know. That's when I started sort of figuring like, okay, time to do something else. Her skin is like velvet. Her face cut from stone. Her eyes when she's smiling will never reach home. But hear how she sings. It's never been my desire to be in a band. You know, I'm in a band with him because I was submerged in music. I had to come out the other side as a writer or die. It was like either learn music or get divorced. I mean, seriously, I had no choice because it was just 24/7 with him. But hear how she sings. Det rart hvis du står i midten, altså. Jeg liksom sånn der, what am I doing in the middle? I should be over there. I know what you're talking about. Give me a hug. You're great. Should do it again. Yeah. Summer moved on, and the way it goes, you can't tell. 4 år har det gått siden
siden sist de sto sammen på en scene, men nå samles A-ha igjen. Selv om vi på en måte kutta ut, så gjorde vi ikke opp. Det har jo alltid ligget der som noe uoppgjort, på en måte. Vi har vel aldri følt oss ferdige. Så det sånn sett naturlig at vi gjør det. Spørsmålet har jo vært når. Det vel en sånn følelse av litt sånn skjebnefellesskap i bånn. Det en del gode signaler i det vi holder på med nå. Det også mye mer å hente. Altså. Så lenge det det, så tror jeg det interessant å holde på også. Det var en periode under Mine Earth Major Sky oppseilinga til et nytt album der, hvor det føltes som å starte på nytt. We went to New York, Magne and I, and just knocked off all the demos, just spent 1 day on each. I think Morten sounds like cool on that one. Magne came up, fantastic thing, I wish I cared, and other things, you know, so I really liked it. I thought that could be the first single. Og det føltes som vi fant et felles fotfeste, at vi hadde de samme ambisjonene musikalsk. Det føltes som et sånn velfungerende band. I can't see the endless empty place, just another lonely face. I can't see the here in outer space, it's so hard to leave the trace. And I try, and I try, and I try. For me, I was in my probably the best period ever with Summer Moved On, and that got like 6 in the paper. Some people seem to come out of the woodwork saying, well, I always liked A-ha. It seemed like every A-ha fan I turned into a journalist. It was a whole different appreciation. If you know anything about our band, you know that one band in particular shaped our path and our future. And that band happens to be from Norway, and they're called A-ha. Inn på 2000-tallet så dukket det opp en rekke store navn som tog fram i sitt forhold til A-ha. Coldplay selvfølgelig var jo hardcore fans og kunne A-ha ut og inn. U2 som jo stjal ganske så uhemmet fra The Sun Overshines on TV på deres Beautiful Day, omtalte A-ha som et undervurdert og misforstått band. Oasis kunne sin A-ha, og til og med Kanye West. Det jo en påvirkning som fortsetter helt inn i vår tid. Det bare å høre på Blinding Lights på den nye plata til The Weeknd. Så jo både trommebit og synter der et helt soleklart og meget direkte hommage til Take On Me. Just follow your lifeline through. What do you hate? What bad? What do you do? What do you say? Don't throw your lifeline away. Don't
fra Terry, fra Terry Slater, som vår gamle gode manager, og han som åpnet alt for oss. Great. Thank you very much. Fame, like a wayward girl, will still be coy to those who woo her with two slavish knees. Dette jo det Keats annet for him. But it makes surrender to some thoughtless boy, and does the more upon a heart at ease. She's gypsy, will not speak to those who have not learnt to be content without her. Ye artists love alone, madmen that ye are, make your best bow to her and bid adieu. Then if she likes it, she will follow you. Det helt riktig. Fuck fame. Hvis du higer etter fame, så kan du bare glemme det. Hvert album vi lager begynner gjerne med en sånn hvetebrødsperiode hvor vi går inn med den holdningen at vi må jo bare komme oss i studio sammen og se hva som skjer. Men så utkrystalliserer problemene seg litt sånn ganske raskt. Two things that made everything difficult was moving to different countries, and email was invented. Magna would write 10 pages, Morten would write 1 line, you know, it would be 4 lines. Before that, you had to pick up the phone, and it got a little bit harder to be, you know, as isolated, and sort of, we didn't dig trenches quite as easily. Analog-albumet solgte jo ganske dårlig, og det var jo en god del tvil i plateselskapet om de ønsket å satse videre på a-ha. Men samtidig så hadde jo analog-singelen vært en hit og åpnet markedet i England igjen. Og vi hadde også en plan om å ta tilbake USA. Så vi trengte en skikkelig hit til, men det hadde vi ikke. Så med Foot to the Mountain så endte den opp med å bli en kanskje-låt på albumet. Det var egentlig 2 låter. En låt som jeg hadde. Keep your clever lines, hold your easy rhymes. Og en låt som Paul hadde. I gamle dager så hadde vi nok helt sikkert endt opp med å prøve å slå sammen det på et eller annet vis. Det var jo sånn det ofte skjedde, at vi tok noe fra han og noe fra meg, og så ble det det ble. Så her kommer jo faktisk det forslaget fra Harald Vik. Det var han som på en måte blandet seg inn i det og foreslo hva med å sette sammen de. It's like physically chopping off parts of your songs and putting something in. And I'm writing a chorus about escaping the city and stuff like that, and he's throwing shit about me in the verse, you know? It's like, I can't get behind that. Paul sier plutselig at det går ikke. Han sier at dette er en privat og personlig låt som jeg har skrevet. Og da kjenner vi tar det inn og kjenner på det, så tenker vi at dette opplever vi som feil. For det første så synes jeg det er litt... Jeg tror han ikke helt, rett og slett, kjenner jeg. Paul ville trekke sin del av låta. You know, write your own fucking chorus. Og det endte jo med at Morten og jeg sa at hvis du gjør det, så har du terminert a-ha. Da sparker Det kan du gjøre straks. Ja, Skaksen. Is Paul still in the band? Sett deg i midten av Morten. Så må ikke holde den her. Ja, kan stå her. Så peker du ned på dem. Men neste kommentar fra Paul er at han skjønte ikke hvorfor det har blitt så dårlig stemning i bandet. Men... Da backa han ned på det, da. I let it slide, but I don't pay any attention to that song. Så jeg ville jo aldri kommet med det forslaget i dag. Jeg hadde aldri tørt å komme med det forslaget i dag. Men det jeg har skjønt etterpå, som jeg er lei meg for, hvor dypt dette går hos Paul. Det er ekstremt viktig. Mye viktigere enn jeg skjønte. I like a Poison Pen song as good as anybody. I love them.
But that's why you have solo albums. You don't dump all that stuff on. We could stay there and see how it ends. Noe av det mer oppsiktsvekkende med A.H.A. er jo at de over 35 år etter gjennombruddet fortsatt er et av de største livebandene i verden. Og da mener jeg ikke bare blant 80-tallsband. Og jeg tror ikke folk er helt klar over hvor store de fortsatt er. I'll need some time now on my own. Leave my loneliness alone to lick my wounds. Night has found me just in time to help me close my eyes one more time, living a boy's adventure tale. In so many ways, living a boy's adventure tale. For so many days, I'm living a boy's adventure tale. Can't escape if I wanted to, living a boy's adventure tale. I may be dreaming. Dette siste gang jeg spør, men det noe som har forandret seg? Det sånn at du nå har mer lyst til å spille noe med de andre? Gå i studio sammen? Altså, det ikke det at man ikke har lyst, det bare det at man har gjort det og blitt så skuffet hver gang. Men den her hadde vært en kjempehit med å ha den. Så det... Vi skulle dra til New Orleans og leid et stort hus inne i et eller annet område med voodoo og kyllingføtter, holdt jeg på å si. Men å bodd der og gjennomført det, svetta det ut og landa det i fellesskap. Det har jeg sagt i alle år, og jeg vet at det er helt riktig. Det ville kunne ha hentet A.H.A. ut. De ikke sultne nok. Det var de når de dro til England og rotet i søppelkasser, og Morten spiste mugne kaker. Og da var de sultne, fordi at de skulle ut og gjøre suksess. Jeg tror de har fremdeles til gode å gi ut sin beste plate. If I can get one more song in there that is a good A.H.A. song, or 10 more, or whatever, it's worth the hassle. I can go through a lot of stuff if we can strengthen the legacy of the band. I don't mind going, through the painful bit. 10, 20 years from now, they're gonna go through our list and see the songs. All our little quibbles about everything means absolutely nothing to anybody else. For meg så det sånn at det føles ikke som noen oppside. Det føles bare som å gå inn i et rom jeg har hatt det helt jævlig i. You know the
I've seen the signs outside your door. You set the rules. Det man vet om hjerteflimmer at det gjerne skjer i ung alder med de som presser seg hardest. Jeg opplever at det i de periodene hvor jeg har vært hardest presset følelsesmessig at det har slått ut. Så sånn sett så har det jo absolutt med bandet og bandets historie å gjøre. I love the rain. I gave it all. You let it go. You wanted more. Da var Paul ekstremt omsorgsfull. Da virket det som han på en måte, altså at det var, måten vi var mot hverandre hadde reelle konsekvenser da. Og det Paul på sitt mest liksom omsorgsfulle, da ringte han og liksom var, liksom Magne, vi må gjøre dette her som på en måte som funker for deg og liksom funker for alle. Vi må prøve å få dette her, liksom, vi kan ikke ha det sånn at du blir syk av det og det synes jeg var utrolig sweet. Da var jeg liksom, da var det kjærlighet i noen øyeblikk, og det var, men ikke sant, jeg jo også den problematiske figuren i Pauls liv som jeg innser, og det at liksom alt jeg sier om han har jo et motstykke hos han. Talking away, though I don't know what I'm to say. I'll say it anyway. Today is another day to find you shining away. I'll be coming for you, love, okay? Take on me. A-ha har aldri vært basert på vennskap. Det betyr ikke at det ikke vennskap der, men det ikke basert på det. Det ikke det som trakk oss til hverandre. Vi hadde et fellesskap i musikken, og det var der vi var sterke. We wouldn't have stuck together for this long if it wasn't, you know, I think we have a genuine respect for our talents. Vi setter hverandre høyt, alle sammen. Den dag i dag. Ikke noe mindre enn før, kanskje mer.